Veldig bra. Ja. Så da gjør vi oss klar til en operasjon her. Trykker på auto, trykker der. Det simulert og testkjørt tidligere, så dette her skal bli veldig bra. Det skjer inne her? Ja. Ja, nå programmet laget, og da kan vi lage så mange deler vi bare orker. Ja. Så, og det det som gjør det så spennende å velge denne fagretningen. For det så utrolig mye spennende teknologi som ligger rundt produksjonen. Ja. Og det neste skal vise deg, det jo da en robot. Og robotisering og CNC-maskiner, de samarbeider mer og mer i norsk industri. Så gjør at vi konkurransedyktige. Ja, da var det ferdig, og da brukte han 1 minutt og 40 sekunder på å lage det messinghjuletreet. Ja. Ja. Kan jeg få se på deg? Det kan du. Ja, det ferdig. Ok. Her det. Nydelig. Ja, det var bra. Veldig bra.